Vi ønsker deg velkommen til verden. Vi er der når du skal utforske, og når du skal prøve å forstå. Vi er der i hverdagen. Dager fylt av glede, men også dem med sorg. Vi er der når uhellet har vært ut, eller det vanskeligere å ta hånd om egen hverdag. Vi er her for deg, og sammen er vi sterke.